kommet over deg uten å trå ned på. Det er jo bare å trå ned på der. Det er ikke annet til å få pisken, nå skal jeg vise. Bare, det er bare å trøne på. Nei, da. Nei. Det er bare å trøne på deg. Ta den til kjeppen. Ta kjeppen, så hjelper jeg da, vet du. En år til kjeppen. Ta kjeppen? Ja. Ta kjeppen. Sånn, ja, så kommer du hit med den. Trøne på deg. Ja, når du kommer. Hva er det her, da? Det her. Kom igjen. Trøne på der, ja. Ja. Så er du. Jeg ble fløt opp i hele støvlen. Nei da. Jo. Var det? Ja, den ble fløt. Ja, den må trøne på. Det er ikke så djupt der, så. Kan du ta oss med sekk? Nei da, her går det bra, det. Ta og trøne på der, store steinen der. Der, ja. Der, ja. På venstre foten din. Nei, der, ja. Kom igjen. Jeg så skulle opp i det. Ha, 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 ha.